Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til nok en gang en videoblogg. I dag så er det lørdag, og i dag så skal jeg til House of Nerds for å se på lanseringen av den nye musikkvideoen til Gutterommet, som heter så mye som En av Oss. Men det er ikke før klokken 8 i kveld, og jeg tenkte å være der sånn rundt 7. Men før den tida så tenkte jeg å hente en pakke som ligger på postkontoret, som ser slik ut. Da er jeg på vei til postkontoret på Torshov og for å hente D-adapteren som jeg har bestilt fra Hongkong. Og det gleder jeg meg til. Da har vi vært og hentet D-adapteren. Jeg passer litt på hvor jeg kjører. Det er litt vanskelig å se inn i kamera når jeg må fokusere på den veien her. Beklager for overeksponert, men sånn er det. Vi er snart hjemme i hvert fall. Yes, da har jeg kommet hjem, og nå skal vi åpne denne her lille D-adapteren. Så det er litt vanskelig å gjøre med en hånd. Så det var ikke den største tingen jeg hadde bestilt. Jeg bestilte den fra eBay, det kostet meg 100 kroner, og grunnen at den heter D-adapter, det er fordi den koblingen er her. Så jeg går inn i Ronin, og så skal det her, som er en 4-pin XLR, den skal inn i kamera, og det gjør at den da får strøm. Den er litt lang, men det får gå. Nå har jeg bare tenkt å slappe av, og kanskje får installert litt programmet på PC-en min, ettersom jeg formaterte den, fordi at jeg hadde litt problemer med det. Så etter det, kanskje gå en liten tur ut med soya og nyte været før jeg skal ned til House of Nerds for å se på lanseringen av nye musikkvideoen til Gutterommet En av Oss. Så gled dere. Jeg drar ned til House of Nerds. Jeg drar litt tidligere på grunn av at jeg har veldig lite å gjøre. Jeg har sittet litt på PC-en, jeg har prøvd å få fiksa Battle.net-klienten, men jeg får ikke til. Problemet er at jeg får lov å installere spill på C-disken, men med en gang jeg bytter location på hvor jeg vil installere spill, så får jeg opp en error. Og hvis noen av dere kan dette her, gjerne kommenter det i denne kommentarfeltet her i hvert fall, så blir jeg glad. Men la oss egentlig bare gå. Jeg skal stå på Nagbaten, så det blir spennende. Yes, da er vi på vei. Jeg tenkte å stikke inn på Joker for å kjøpe litt på veien. Så MagnusStorm. Yeah man, this is the place to be on a Saturday night. Yeah man. Dette er stedet, dette er plassen. Dette er vloggen, det er han dere må se på, folkens. Du må også sjekke ut MagnusStorm. All beskrivelse er beskrivet. Nei, ikke gjør det. Det er farlig shit. Hei, filmer du? Går det bra? Ja, det går bra. Koser deg? Ja! Gøy! Blogger du? Ja! Sær? Ja! Har du startet med blogging? Ja! Sykt kult! Det er gøy! I vei! Å selge kameraet mitt, det gidder jeg ikke. Nei, ikke en gang til. Ikke det. Nå ikke, i hvert fall ikke noe av så bra kamera. Koser deg? Ja. Skål da! Skål! Det som er at det kameraet der kan du være mye... Man kan liksom være så nærme. Du var ikke med på innspillingen, var du? Jeg skulle være med. Jeg hadde veldig lyst til å være med, men jeg kunne ikke. Next time. Nei, jeg sa ja. Du sa ja? Ja, men vi hadde de to gangene vi skulle på Fodia, som var borte. Og så mister Kim prøvde å ta en avlag til oss. Men vi kunne ikke da heller, så jeg følte meg litt rass selv. Vi kunne, så jeg tenkte, ok, jeg kommer i dag med støtte. Yes, du hadde en god tema som var noe med dislike. Det kan du fortelle. Godt tema. Det er at hvis du poster på Facebook-grupper, og jeg har fått 5 dislikes og så videre, så kommer folk til å klikke inn på videoen din. Du får visninger, men mest sannsynligvis masse hat. Beste tipset er å bare gi totalt blanke i de som poster sånne ting, og disliker og liksom kommentere stygt og sånt noe, fordi da slutter dem. Det var poenget mitt. Hei og velkommen for 1000 gang. Det blir rutine å starte hver dag med en pang, for jeg YouTuber dypt interessert. Nei, det er jo hei! Er det på vanlig? Ja! 1 og 2, jeg vinner fremdeles. Det kan jeg gjøre av praktikken. Du skulle danse eller valde? Alle. Alle? Hva er det som skjer her nå? Det er jeg i hvert fall. Det må jeg få med oss. Oi, kan jeg ta på den? Ta på da. Nei. Ta på da. Det er jo ikke, ass. Det er jo ikke selve hverandre. Damn! This guy knows his shit! Kom igjen, Kevin! Fireball! I går så hadde dere en fantastisk fin dag på House of Nerds, og musikkvideoen til Gutterommet, den var sinnssykt bra. Jeg vil poste link til den musikkvideoen nede i beskrivelsen her, og et par YouTuber-linker ligger også der nede til noen YouTuber jeg synes dere skal sjekke ut. Jeg fikk ikke filme noe avslutning, så jeg tenker at Helle Sangfugl, får lov å ta den avslutningen. Make the fire burn! Nei, hva skjer? Hei alle sammen, Helle Sangfugl her. Sjekk kanalen min, pluss bloggdag.